Da setter jeg i gang. I dag vil jeg snakke om klimatilpasning. Det store ordet som Ellen Hambro allerede i åpningsforedraget nevnte tydelig. Og hvordan dette kan være en vektor, et verktøy for å bedre miljøtilstanden i våre vassdrag. Det skal i hvert fall ikke være et verktøy til å skade vassdragsmiljøet. Bakgrunn kjenner dere. Vi er ikke bare en klimakrise, vi er også en naturkrise. Og når den ene krisen fører til et stort klimatilpasningsbehov, så betyr det at vi må ta hensyn til også andre ting, nemlig naturen, når vi gjennomfører den klimatilpasningen. NVE anslår i en studie fra i fjor at behovet er på minst 86 milliarder kroner, og da er bare det med som er allerede på bordet. Det er mye mer som ikke er planlagt allerede hvis vi tenker hele landet. Men tradisjonelt sett har dette altså vært et problem for miljøet i vassdrag, fordi flomsikring har tradisjonelt betydd kanalisering, magasinering, omledning. Man vannet manglet, habitatet ble forandret. Nettopp dette undersøkte vi i det femårige prosjektet Flom og miljø, som ble finansiert av NVE og statsforvalter Fylkeskommune Vestland med cases her fra Vest-Norge. Vi jobbet sammen med BOKO i Wien, som stod for hydrologien og hydraulikken i prosjektet. De har masse erfaring med slike flomsikringsproblemer i Europa. Er tradisjonell flomsikring altså farlig for miljøet? Vi ser det tydelig i våre resultater at miljøtilstanden, økologisk tilstand i vassdrag, avhenger av kanalisering, av plastring, av flomvoller, av endringer i vannføringssedimentdynamikk. Og det vi har ekstrem kanalisering har vi nesten ikke fisk igjen, men der vi har naturlige elver med variasjon i substratstørrelse, døde trær, sediment som ruller og beveger seg, har vi høye tettheter. Vi ser også at selve flomsikringstiltak, gjenforbygning som ofte tar mange måneder og år etter flommer, at dette kan ha alvorlige konsekvenser for fiskebestanden med disse to figurene fra sjøaure- og laksebestanden i flomsvassdraget. Tradisjonell flomsikring, for eksempel kanaler og erosjonssikring, altså flomvoller, mulig arealbruk og sikre dette bruket mot flom. Men alle vet egentlig at dette bare fungerer inntil dimensjonerende vannføring. Blir flommene større, så fungerer det ikke lenger. Da oversvømmes det, og i tillegg er det slik at vi har da akselerert vannhastighetene i kanalen. Treffer de da på arealbruken bak erosjonssikringen eller flomvollen, er ofte skadene større fordi hastigheten og kreftene er akselerert, og fordi arealbruket er i farezonen. Og når flommene nå på grunn av klimaendringer blir større, så er dette et veldig vanlig utbredt problemstilling. Vannkraft brukes ofte som synonym for flomsikring. Men alle hydrologer vet at vannkraft, særlig magasineringskraftverk med magasiner, kan være svært effektivt mot særlig mindre flommer, altså under 200 års flommen. Og særlig når magasinene er tomme. Det er kanskje noe av den nye normalen i dag. Men tidligere var det slik at det var særlig effektivt om våren og vårflommen. Men den flomdempingseffekten er svært begrenset ved de virkelig store flommene. Ved 200 års flom pluss 40% klimapåslag, for eksempel. Og i tillegg er denne effekten svært begrenset når magasinene er fulle, for eksempel tradisjonelt om høsten. Og vi kommer til å ha mer høstflommer. Vi ser et tydelig mønster fra vårflommene til høstflommene nå i klimaendringene. Dette har NVE sammenfattet i en ny rapport i 2021. Jeg vil alle anbefale å lese litt mer om det. Her er det mange gode eksempler, også beregningsmetoder for den risikoen i kraftregulerte vassdrag. Og eksempler fra Sverige som viser at utbygging og magasinering kan også øke flomfaren når vannet må slippes flere steder samtidig. Det er altså viktig at hverken kanalisering
eller kraftregulering kan redde oss mot, eller trygge oss mot de klimaendringene. Vi erkjenner altså at hvis vi bare fortsetter med tradisjonell flomsikring, så kan vi ikke nå miljømålene i vassdragene i Norge, og vi kan heller ikke holde oss innenfor forverringsforbudet, fordi disse inngrepene har miljøkonsekvenser. I tillegg er det ofte umulig å beskytte oss mot framtidens flommer, fordi de ser så store at vi trenger en større verktøykasse. En helt sentral erkjennelse i våre konklusjoner i den rapporten er at vi er nødt til å gi elvene og vannet mer plass når flommene blir større. Det er ikke vanskelig å forstå. En mulighet til å håndtere dette er det som vi kaller å integrere naturbaserte løsninger, inklusive vassdragsrestaurering, i flomrisikohåndteringen. Før vi setter i gang en definisjon. Hva er naturbaserte løsninger? Er dette noe grønnvasking og alt? Er alt som vi gjør naturbasert? Man kan få inntrykk av det, men det finnes definisjoner. Og vi bruker her den fra IUCN, som sier at naturbaserte løsninger er tiltak til å bevare, bærekraftig forvalte eller restaurere naturlige eller endre økosystemer. Og en viktig sak er å skille til eller fra vanlig hagearkitektur, landskapsarkitektur, ingeniørbiologi eller blå-grønne zoner. Det er at naturbaserte løsninger er inspirert av og bidrar til en utvikling mot en naturlig referansetilstand. Hvis vi ikke tar det med, er prinsippet alt naturbasert, fordi også på betong vokser alger og mose. Vi legger altså denne definisjonen til grunn og hopper rett inn i elvene. Her bilder fra Vest-Norge, Opo- og Espedalselva, med en blanding av helt forskjellige substrattyper. Og veldig lett å se at disse store blokkene er ikke transportert av elven. Disse elvene er laget av breer. Det er veldig viktig. Vi har forsket en god del om dette, fordi i våre norske vassdrag og svenske vassdrag, for så vidt hele Skandinavia, hadde vi en isdekke som bidro til å skape disse elver, og vi har en blanding av fluviale zoner som er ustabile, meandrerende, ofte i forskjellige sideløp. Men samtidig har vi stabile zoner som ligger på breavsetninger, for eksempel da kaskader på morener eller grunnfjell. Det er veldig viktig for å forstå økologien i våre elver. En veldig helt forskjellig fiskeproduksjon, for eksempel i de forskjellige elvetyper. Det er veldig mye gyting i gruspregede kulpstryksekvenser, men veldig mye skjul i diamyktiske plainbeds, altså varierte stryk med store forskjeller i substratstørrelse. Og det har også veldig store konsekvenser for flomrisikoen. Fordi det er ikke bare oversvømmelse som er farlig i flommer, det er ofte erosjon som er farligere. Og dette er særlig relevant for bratte vassdrag, og særlig der bratte vassdragsdeler treffer på flatere vassdragsdeler, noe som er helt vanlig i Norge. I dag er det veldig lite fokus på erosjon i flomrisikoanalysen, og det ser vi da igjen og igjen at dette skaper problemer. I den velkjente 2014-flommen i Flomselva og Opo var det først og fremst erosjon som var farlig. Disse folkene hadde altså ikke, de druknet ikke, og de husene ble ikke oversvømt, men de ble tatt av vannet, undergravd og spilt vekk. Og dette skjedde på områder der stabile glasiale masser treffer på ustabile semifluviale eller fluviale masser. Mer om dette senere. Vi har tenkt dette videre i prosjektet og har utviklet en modell til å predikere morfodynamikk og erosjonsfare ved å anvende todehydraulisk modellering og informasjon om sedimentene. Og her ser dere dette nettopp eksempelvis fremstilt for situasjonen i Flåm. På venstre siden er en kartlegging med 11 typer bare på grunn av morfologiske kriterier, fall- og sedimentsammensetning. Og allerede da kan vi forutsi viktige kritiske områder for morfodynamikk inne i de sirklene. I midten ser vi dette kombinert med hydraulisk modellering. Da kan vi si mye mer om disse morfodynamisk aktive plassene, nemlig pilene, viser da.
områder der elven går på siden og begynner å grave. Og på høyre siden ser dere den reelle morfodynamikken i flommen. Med flyfoto rett etter flommen, og vi ser at vi kunne predikere prinsippet 4 av 5 risikoområder bare med den enkle elvetypologien, og med hydraulisk modellering kunne vi predikere alle områder, men vi hadde bare et område mer faktisk som ikke da førte til morfodynamikk. Var litt på sikre siden. Hvordan kan vi da altså bruke den kunnskapen i flomrisikohåndteringen? Vi mener med denne metoden her, med den sammenstillingen her, er det i prinsippet mulig å tenke på naturbaserte løsninger overalt. Dette er til og med et krav i Norge. Altså statlige planretningslinjer for klima- og energiplanlegging og klimatilpassning krever hensyn til naturbaserte løsninger. Dersom andre løsninger velges, skal det begrunnes hvorfor naturbaserte løsninger er valgt bort. For en saksbehandler kan dette være vanskelig, men vi med denne metoden her på høyre siden viser hvordan dette kan gå. Og det jobber vi med 4 trinn. Det første er arealplanlegging og bevare flomsoner. Det andre er vassdragsrestaurering der det er mulig. Deretter miljøtilpassede sikringsmetoder. Og hvis ikke det går, hvis vi trenger fortsatt tekniske løsninger, for eksempel i trange byer, da anbefaler vi å inkludere avbøtende tiltak som sørger for at miljømålene kan nås. Mer om dette her. Arealplanlegging kjenner alle dere, og alle vet at vi skal ta vare på flomsonene. Så sier mange at det er allerede ødelagt, det er forbygget allerede, det er bosetting der. Men jeg som utlending må jo simpelthen si at det er fortsatt mye plass i Norge. Og hvis vi bevarer disse områdene, så unngår vi mange problemer i fremtiden. Her er et eksempel fra våre case-elver i prosjektet. Naustdal, vernet vassdrag, nasjonal laksevassdrag, ikke kraftutbygget, hadde veldig lav skaderisiko fordi folkene har fulgt en tradisjonell bosettingsmønster og holdt dem med flomsonen fri for bebyggelse. Det er nesten ikke noen bygninger som ligger i farezonen her. Helt med forskjellig, for eksempel som Aurlandsvassdraget, som er med kraftig bygget, der folk har glemt risikoen og har bygget inn i flomsonen. Dette er en stor mulighet. I tillegg, når vi ikke kan, vi har allerede med en utbygging eller bebygget flomsone, så er det veldig lurt å vurdere vassdragsrestaurering i den prosessen. Fordi her kan vi ikke bare dempe flommen, det er vel kjent i myr og sånt, og myrområder og i skoger, men her kan vi også dempe erosjonskreftene og øke avløpskapasiteten ved å utvide avløpstversnettet i flommer. Dette kan altså være en direkte flomsikringstiltak, og vi viser i våre metoder hvordan dette kan beregnes og dimensjoneres, slik at NVE og andre myndigheter kan bruke det som et målrettet verktøy. Her er et eksempel sideløp i en elveslette, som samtidig da gir veldig mye bedre miljøforhold her for laks og sjøaure. Der det ikke er plass til det, har vi neste kategori, og det er da miljøtilpassede sikringsmetoder. Her bruker vi i prinsippet naturlige forbilder, elvetypologien som jeg nevnte, for å lage en elvetype som har i hvert fall de viktigste elementene av en naturlig elv. For eksempel her et plainbed, det er et stryk med naturtypiske steinutlegg foran sikringsfoten. Så i stedet for å ha en kanal, har man altså hakket mer plass, og har plass til sediment og interiør i vassdraget. Og vi finner betydelig mer fisk på disse stasjonene her i forhold til vanlige kanaliserte strekninger. Median-tettheten er mer enn dobbelt så høy. Dette ikke er med helt nytt i Norge, dette har man gjort fra gammelt av, type steinrøysplastring. Men man har glemt det i de siste årene og ofte satt en glatt plastring i stedet for. Og dette er en veldig kompromissaktig metode der man kan få til både arealbruk
på en viss miljøtilstand. For eksempel rekker man da, kan man rekke god miljøtilstand i visse vassdragstyper. Men fortsatt vil det være nødvendig med noen tekniske sikringer. Fordi flommene er simpelthen så store som vi kan forvente i fremtiden, at vi må bruke hele verktøykassen. Vi trenger altså fortsatt tekniske, ingeniørmessige sikringer. Og hvordan skal vi da ta vare på vassdragsmiljøet? Vi foreslår da simpelthen å bruke den erfaringen vi har fra andre inngrep i vassdrag, for eksempel fra kraftreguleringen. Der også har man inngrep som man aksepterer, men man kompenserer og avbøter med miljøtiltak. For eksempel fiskepassasjer inn i elvesletten. For eksempel grusutlegg som kompensasjon for lateral sedimenttransport som mangler. For eksempel ripping av elvebunn. For eksempel planting av kantvegetasjon. Hvordan kan alt dette se ut i praksis? Her er et eksempel fra nettopp en case, Flåmselva. Dere husker den der elvetype kartleggingen. Veldig nyttig for å få et inntrykk av flomrisikoen, men også sårbarhet mot inngrep og mulige tiltak. I tillegg har vi en hydraulisk modell som viser skadepotensialet her fremstilt 200 års flom pluss 40% klimapåslag. Og da ser vi både flomzone, men også risiko for morfodynamikk. Dette er fremstilt her som gule og røde farger. Når de kommer ut på elvesletten, så skjer det morfodynamikk, og det graves nye løp. Med den kunnskapen kan vi gå inn og lage en flomsikrings- og miljøplan. En flomsikrings- og miljøplan som bygger på disse kategoriene og prinsippene som jeg nettopp har presentert. Altså vi prøver 1. Bevaring av flomsoner. Det gjør vi i øvre del av vassdraget. Her er det plass. 2. Restaurering der det er mulig. Og det er faktisk mulig. Alle synsømmer det er så trangt i norske daler. Men hvis man snakker med grunneiere og viser også til mulighetene, så kan man finne arealer som egner seg til det, og som også passer hydraulisk. Det er viktig. Og disse arealene kan brukes til noe. For eksempel til elveparker, som forstått her, for turistene, slik at de kan oppleve elven. Men man kan også bruke det til landbruk, beite og med eng, bare at det ligger lavere, og at flommen kan nå dette oftere. Det er en kostnad, det er riktig, men det beskytter for eksempel med bondegården, som ligger rett ved siden. 3. Miljøtilpasset sikring, det bruker vi også i store deler av flomsvassdraget. Dere har sett bilder allerede, der vi kunne sette litt tilbake, men ikke fullt. Men i hvert fall hadde vi plass til å lage naturtypiske elvebredder. Og så har vi fortsatt 4. Teknisk sikring. For eksempel i flomsentrum, der man fortsatt trenger flomvoller og vegger. Og flomdemping i magasiner som finnes i øvre vassdraget. Vi viser altså at med en kombinasjon av disse tiltakene, så kan vi både løse flomutfordringene, men også nå målene etter vannforskriften for eksempel, og kvalitetsnorm villaks, det vil si en god tilstand for miljø og fisk. Her er mer data fra flom. Det går oppover etter tiltakene er gjennomført. Dette bare som et kort eksempel. Tiden løper fra meg, så jeg må hoppe litt videre. Disse tiltakene funker, om man gjør det riktig. Et viktig eksempel som jeg vil vise til slutt, det er at det skjer store ting i Norge. Det er virkelig positivt, fordi det er flere og flere som erkjenner behovet at vi må gi elvene mer plass når flommene blir større. Et eksempel her fra Gran kommune, som har ervervet grunn, og nettopp da, i stedet for å bare prøve å kanalisere elven, heller kjøpte arealet som var nødvendig for flommen, og har fjernet 6 bygninger og laget elvepark på det arealet. Dette var stor stas, ble innviet av både ordfører, minister og direktør i NVE. Hvorfor er det da så lite nye NBS, altså naturbaserte løsninger i norske vassdrag? Det finnes mange gamle. De gamle plastret på en mer naturvennlig måte.
de gamle holdt også flomsonen i større grad fri for bebyggelse. Men hva skjer i Norge? Er det en science practice gap som vi ser så ofte i verden? Jeg tror ikke det, faktisk. Jelen Hambro har jo vist alt dette i dag tidlig, og var helt klar på at det er viktig. Vi har mange gode NOO-er i Norge, strategipapirer og veiledere som krever naturbaserte løsninger og klimatilpasning. Men det er kanskje også en gap, et mellomrom mellom sektorene, og også mellom høyt nivå i Norge, i staten, departementene og kommune-Norge. Så det er noe vi bør tette. Det er noen hullrom eller hull vi bør fylle med kunnskap og metoder. Og det prøver vi med en hel kapittel i rapporten, nemlig hvordan vi kan realisere disse ideene. Og da vil jeg nå bare bruke den lille tid, korte tiden jeg har her for å si seg på to ting. Og det er formidling og tverrfaglighet. Det vil si at vi er med å informere om dette, teste dette sammen med ingeniører og biologer. Og det prøver vi i dag, gjør akkurat nå. Men en annen ting, det er også finansiering. Vi har eksempler fra en rekke land i Europa som simpelthen finansierer bare løsninger, flomsikringsløsninger, som også forbedrer miljøtilstanden. Og det hjelper. En tredje eksempel, det er at vi bør rigge oss for å bygge opp bedre etter flommer, og ikke bare refleksaktig rekanalisere dette i gamle elveseng, som er ofte kanalisert og utbygget. Og til dette foreslår vi en masterplan, flom og miljø, som integrerer det arbeidet som gjøres for eksempel i dag i NVE med flomsikringsplaner, og på miljøsiden med vannforvaltningsplaner, miljøtiltak og vannforskriften. Og et eksempel der er nettopp sett fra Flå. Vi sammenfatter dagens foredrag, og da er det en viktig take-home message, og det er naturbaserte løsninger kan gi oss begge deler, både en bedre miljøtilstand og bedre flomsikring. Når vi flomsikrer og klimatilpasser, må vi huske at vi må tenke begge deler, ikke bare flomsone, men også erosjon og morfodynamikk og risiko for det, særlig i bratte norske vassdrag. Og dette mener jeg med geomorfologiske prosesser, en viktig skritt for å forstå grunnleggende økologi og farerisiko, det er at vi får med geomorfologien, for eksempel sedimentregime, er elven massebegrenset eller transportbegrenset, det vil si hoper seg opp masser naturligvis, eller graver elven seg inn, helt grunnleggende. Her kan vi forbedre en god del ting. Når vi først gjør dette her, og må sikre oss mot farer, så anbefaler vi disse fire skrittene. Arealplanlegging og bevaring. 2. Vassdragsrestaurering der det er mulig. 3. Miljøtilpassede sikringer etter naturlige forbilder der det er trangt. 4. Det vi trenger, tekniske tiltak, magasiner, plastring. Der må vi integrere avbøtende miljøtiltak for å kunne nå miljømålene. Mye av dette finner dere i tiltakshandboken, som for tiden fornyes, nesten ferdig. Vi bruker bare noen dager og uker på å integrere et forord, og så flommer miljørapportene rett før publikasjonen. Og så finner dere også en god del i sikringshandboka til NVE, som har ekstra moduler for miljøtilpasning i den nyeste versjonen. Takk for meg. Tusen takk for presentasjonen, Ulrich. Vi skal høre om det er noen spørsmål fra salen. Anders? Egentlig ikke et spørsmål, men en kommentar. For det første, tusen takk for et veldig godt og interessant presentasjon, Ulrich. Og så må jeg bare passe på at en liten forsnakkelse fra vår direktør ikke sprer seg. Vi har gått gjennom vannforvaltningsplanene, Andreas og jeg, og funnet 1600 fysiske restaureringstiltak, og det var også det som stod i manuset hennes, så det var bare en liten forsnakkelse. Det var rett på sliden fra departementet som hadde 1600, så det er 1600, ikke 16 000. Kan bli 16 000 i fremtiden. Ja, men det er likevel mye, altså.
Så det er jo flott at både miljøsiden og sikringssiden tar hensyn til hverandre på en måte, og ideelt sett blir jo da løsningen også bedre og mer varig. Har du noen flere spørsmål der? Det kom inn et fra de som ser på streamen. Spørsmål fra Katja Hjertås. Finns det utdanning eller kurs i akkurat dette tema, restaurering av vassdrag med naturlige løsninger? Det er et godt spørsmål. Vi leter også etter dette fordi vi trenger folk. Og vi finner, jeg hadde en rundspørring om dette for noen år siden i anledning Sjørett-seminaret. Og da var jeg altså overrasket. Det finnes en god del, mer enn jeg trodde. Ikke i Bergen lenger, men på NMBU for eksempel. De har moduler med restaurering. Og så var det med Høgskolen på Innlandet. Og Tromsø hadde faktisk også noe. Så det finnes fortsatt litt. Men det hadde vært kjempebra hvis man kunne samle dette, og jeg har tidligere foreslått også å samkjøre dette med de med tunge ingeniørsmiljøene, for eksempel i Trondheim, NTNU, at de lærer også å restaurere elver, bygge elver etter naturlige forbilder, og ikke bare bygge kanaler etter hekras. Så jeg synes kort sagt at det finnes for lite utdanning i den retningen i Norge, og vi bør styrke dette i fremtiden. Var det da noen flere spørsmål? Nei. Da var det ingen flere spørsmål, Ulrik. Takk igjen for presentasjonen. Så skal vi videre i programmet.